Så har vi helt på enden av bordet, han ser kanskje litt snill og uskyldig ut, Alexander Hagen, men vi som kjenner ham vet at det ikke tilfelle, i hvert fall ikke i ringen. Du har lagt bak deg et ganske tøft år her, Alex. Du gikk kun én eneste kamp i hele fjoråret. Det å nå skulle få bokse på hjemmebane og få en ny kamp her, hvordan det? Det jo en utrolig mulighet. Jeg veldig glad for at jeg får en kamp så tidlig i år, og spesielt at det blir på hjemmebane. Det blir noe helt unikt og spesielt med det, og jeg håper det blir mange flere kamper det her året, motsatt til i fjor. Ja, for de som tror, hvis de skulle dra boksing her nå, dans på Rosa, det det ikke, altså i din del av karrieren som du inne nå, så det ganske tøft da, å skulle overleve i denne bransjen. Det blir ikke mye på brødskiva når du bare får en kamp på ett år. Nei, det veldig vanskelig, og i hvert fall når man prøver å leve av denne idretten, så... det kan nok snu veldig da, siden vi har stevne her i Norge nå, og spesielt når vi får muligheten til å bokse for 10.000 mennesker i Oslo Spektrum, og vise meg frem da på best mulig måte, så tror jeg det kan snu alt sammen, altså. Nå nærmer det seg kamp. Hvordan forventningene dine foran fredagens storkamp? Jeg venter at det blir ganske bra trykk, og det blir veldig mange mennesker, og jeg tror det er vanskelig å liksom forestille seg hvordan den energien og stemningen blir, altså. Det ikke noe jeg blir nervøs, og det blir nok bare kult å jobbe opplevelser enda. Og så det at det i Norge, i Oslo Spektrum, hvor stort det? Vanskelig å forestille seg også, men det blir jo litt sånn, det vokser utlandet for noen få hundre nordmenn, liksom. Nå det jo 10.000 nordmenn, det blir ikke noe helt unikt, altså, med det. Jeg tror det kommer til å løfte meg veldig i boksingen min. Ja. At jeg blir veldig motivert og gira, liksom. Og apropos boksingen din, hvordan formen? Nei, formen veldig bra. Nå har jeg trent kjempehardt i tre siste månedene, og den utsettes gjorde bare at jeg fikk enda bedre tid på å forberede meg, og veldig bra form boksemessig. Ja. Så utsettelsen ødela ikke for formtoppen? Nei, det gjorde ingenting. Jeg tok en uke rolig, og så er det på gående igjen, og nå bare tapper enda mer på teknikk, og så får jeg håpet å få vist veldig mye av det fremme i ringen da, på fredag. Og hvordan ser du på sjansene dine? Blir det seier, blir det knockout? Hvis vi gjør alt riktig, så vinner jeg på knockout, liksom, men jeg skal ikke leke profet, men jeg har en del finter sånn, kort opp i hjernen mitt som jeg har tenkt å bruke, da. Så får vi se hvordan jeg reagerer på det. Spennende. Og hva du har trent spesifikt på? Det har jeg trent mest på, egentlig. Rent som boksemessig, så sett opp, jeg har utgangspunktet sett opp en finta, så har jeg veldig mange angrep utifra den finta da. Og utifra bare den lille greien som breder seg veldig mange alternativ ut for meg, og det har gjort at jeg har fått mye større repertoar i boksingen min, og så har jeg jo, jeg er tilbake her med Max Mankovic, og så trener hos han, og han får meg veldig bra form, og pusher meg veldig, og så jeg har trent med Simon Auset her også, og han har kommet litt nye impulser på meg, og mye sånn, vokser mye på feeling, og beveger så mye, og liksom bare ha det gøy der ute, og alt det her med den finta som kommer til å jobbe med Rune Lillebund, og så har jeg liksom hatt tre forskjellige folk som gir ganske forskjellige input, og hjulper meg veldig. Hvor viktig er denne kampen for deg og karrieren din? Det er jo avgjørende at jeg vinner denne kampen, altså. Absolutt. Når du sier avgjørende, hva legger du i det? Er det bokstavlig talt avgjørende? Det er nok det, altså. Eller... Det er ingen som kan stoppe meg fra boksa, men for at liksom, det skal gå i positiv retning fremover, da, og... både som markedsføringsmessig også, så er jeg avhengig av en bra seier. Lykke til! Takk for det.